President, det ble nødvendig med et par kommentarer til tidligere innlegg. For det første så vil jeg ta på det sterkeste avstand fra Fylkesnes påstand om at Høyre på grunn av fordommer ikke går for denne grunnlovsendringen. Det synes jeg er ganske sterkt å si. Det har ingen rot i virkeligheten. Det er ingen slike holdninger eller tanker i vårt parti når vi behandler denne saken. Og det synes jeg var over grensen, president, å påstå det. Grunnen til at det var om ordet, det var saksordfører og komitéleder Andersens innlegg, som for øvrig var et ryddig og godt innlegg, men jeg reagerte litt på avslutningen. Han sa det at han syntes det var underlig at Høyre og FRP skulle bruke sitt mindretall til å blokkere en lovendring. Nei, det er nå ikke vi som har satt sammen reglementet for denne salen. Det er altså sånn at hvis det ikke er 2/3 flertall, så blir det ikke lovendring. Høyre har på selvstendig grunnlag tatt sin avgjørelse, diskutert det i gruppen, og kommet frem til at fordi at vi ikke ser at dette endrer noe i dette folkets rettigheter, vil vi ikke gjøre denne endringen i grunnloven nå. Og det er vår begrunnelse. Det har ikke vært noe intensjon om å blokkere noe. Vi har bare tatt det fordi at det er det vi mener, og det stemmer vi for. Det åpnes da opp for replikk. Representanten Torgeir Knag Fylkesnes har bedt om replikk på representanten Svein Harberg. Fylkesnes. Takk, president, for at du åpnet opp for det. President, hvis representanten Harberg hadde hørt på innlegget mitt nøye, så var det spesielt rettet mot FRP, det innlegget mitt, når det gjaldt fordom. For vi vet at FRP har representanter som har tatt til ordet for ganske omfattende kritikk, eller har kommet med omfattende kritikk av samene, som har vært bygd på sterke fordommer. Nedleggelse av sametinget, fratakelse av rettigheter, og så videre, og så videre. Og derfor er det veldig skuffende at Høyre, som ikke har vist seg å være bærer av denne type holdninger, kommer til samme konklusjon som FRP i denne sak, som er utelukkende å ha de samme formuleringer som vi folkerettslig bruker internasjonalt, gjennom ILO-konvensjonen, i øvrige dokumenter, i øvrige lover om omtale av samene som et folk og som et urfolk. Hva er grunnen til at representanten ikke vil ha de samme formuleringene i Norges grunnlov? President, jeg hørte veldig nøye etter i Fylkesnes sitt innlegg, og det er ingen tvil om at han også adresserte FRP tydelig, men samtidig, både underveis i innlegget og i sin oppsummering, slo han fast at det var felles standpunkt som gjorde at vi stemte felles, og da var fordommene med som en forutsetning for det, og det var det jeg ba om at han ikke burde gjøre, fordi at det ikke har rot i virkeligheten. Vi går ikke for dette forslaget, fordi at vi ikke ser behovet for å gjøre en endring i grunnloven. Det er altså grunnloven vi snakker om. Vi har en rekke ting i det norske samfunnet der rettighetene er slått fast i andre lover, konvensjoner som vi er med på, og der dette er ivaretatt for de det gjelder, uten at vi endrer grunnloven. Derfor går vi ikke for dette nå. Fylkesnes. Grunnloven skal jo nettopp gjenspeile de forpliktelsene vi har tatt på oss som storsamfunn. Altså, vi har anerkjent samene som urfolk, internasjonalt, og i Norge. De er vårt urfolk. Til og med FRP har vært med på vedtak som, der de har godkjent det. De har anerkjent dem også som et folk med de rettighetene som de da har. Problemet er bare at vi nå bruker en benevnelse i grunnloven som kommer fra en annen tid, der vi ikke brukte den type begreper som vi bruker i dag. Altså, dette er en ren tilpassning av grunnloven til de faktiske forhold. Og det er det jeg synes det er skuffende at Høyre ikke vil vurdere. Og når jeg sier at det er fordommer, ja, jeg mener, kall en spade for en spade, det er reelle fordommer mot samer i FRP. Det har de utvist ved flere tilfeller, enkeltrepresentanter. Det er bare sånn det er. Men det er derfor det er ekstra skuffende at Høyre her ikke er villig til å tilpasse grunnloven. Jeg vil komme med et spørsmål der som han ønsker å... Ja, der gikk tiden. Der gikk tiden, ja. Da kommer vi ikke tilpasse grunnloven.
virkeligheten. Kanskje Harberg har likevel å svare? Mm. Ja, jeg kan svare på det som ikke var et spørsmål. Det er forutsetningen her som blir litt annerledes for Fylkesnes slår fast at det er problematisk at det står slik som det er i dag. Men jeg har ikke opplevd at noen som vi har møtt i denne saken, og komiteen har gjort en grundig jobb, vi har møtt alle parter, ingen har sagt det er problematisk sånn som det står i dag, men de ønsker en annen formulering inn. Det har de full rett til å ønske. Det har også Fylkesnes rett til å ønske. Men grunnen til at jeg tok ordet og gikk i rette med han, var at vi ikke ville ha på oss i Høyre at det var fordommer som gjorde at vi hadde dette standpunkt. Det registrerer jeg at han ikke beklager eller går tilbake på. Det synes jeg er skuffende, president.